Ja! Amunus, det er fløyte! Ja. Hei, Amun! Hei! Ja da! Ja da! Ali! Det er sjukt, ikke kål den. Du må gi han kortet. Tanker, du er gærne i hodet. Ja, ja. Han kåler han backdips når han bare rapper med to hender sånn, så tydelig på han. Det er helt sykt. Ok, takk. Det kan han til bare starte meg. Ja, ja. Ja. Ja, fint, Amen. Andre sier Amen! Fint forsøk på blokken. Åja, oh, det er faktisk fint. Åja, fint skudd! Sunde! Den er bra! Peder, det er bra sjanse! Står nærme deg. Han er inne i keeperen nå, ser du sånn. Det er fint det da. Bra! Bra! Skjønte dere? Herlig! Oh my god, det er kult. Skjønnamen! Bra, Lise! Bra, Tomma! Fint løst. Fint tempo i den kontringen. Helt fin sjanse. Ja, bra, Gabriel! Bra kontroll! Ja, Daniel! Klar igjen når du trenger, Vegard! Herlig, Gabriel! Det er kjempe med å få på han, se hvor lang tid hun bruker tilbake i forskjellene. Ja, bra! Herlig! Daniel! Ja, det er så bare sånn.
keeperen nå, han står der etter at han ble vist på striklinger. Han bruker kjempelang tid, så det er veldig verdt han. Og noe av de jagerne deres går ganske sakte. Hvis de er biter ut tidlig angrepet, så kommer de ikke tilbake. Herlig. Jeg sier det til... Ja. Jeg tror jeg skal bytte noe da, men ja. Han sa han ville bytte. Vi trenger ikke få så mye bytte. Nei. Det kan være den nye med å stoppe. Ja, ja. Badumts! Hela meme. Bra, Dina! Det er fint å spille. Ja, ja, ja. Ja, ja. Da kommer kanskje jeg på, Daniel. Lov å kjøre. Ok, Rone. Rone! Vi så forresten, jeg vet ikke om det var du som kjørte den klippet. Det er jo som på tappet ballene. Nei, nei. Det var så bra. Når vi tapper den grønne klipperen, det var svar. Han super. Han bruker så lang tid. Så hvis vi får noen gratis tapsbanen sånn som dere gjorde, han kommer til å kjenne sliten, han kommer ikke til å være med i angrepet. Ja, bra, Vegard. Oh, så jævlig fint. Ja da! Kjempe, Vilde! Kjempe! Veldig bra passning, Vegard! Sykt fint det spilte opp. Før det bytte litt høstere. Et angrepp til, Vegard, så kommer du. Høste forsvar, høste angrepp, og så kommer du. Troll bak. Kom igjen. Jobbe, jobbe, jobbe. Og presse høyre. Ja da. Ja da!